Det i grunden helt otroligt kvart vi kunne røkke av målen til fremme for borgere i disse landene. Da vi sett opp til fire, og da vi sett opp fire å løse det i samstarv. Og jeg må si at mitt lenge liv i politikken har vist meg at vi får alltid nære på stor av vilje samstarv. For først har det vært omøtelige strøve. Jeg har opplevd byskiftene mellom Sverige og Danmark, da det fungerer aller ringast. Føringer flott av landet i 1000-tallet, og alt som vi søtte vi myndighetene i Danmark ble misskilt. Man kunne ta valgt at kapitulere, men jeg valgte, og vi var nek som valgte affære inn i dysten. Og i det kan man si at vi har en blomande førjer. Så jeg velger selv nå affære ur landspolitikken, stiller ikke opp til løktensvælet som vi i hest. Men jeg vil også almindelig gjerne bruke mine rønter og mine nekvar erfaringer til et hørn av Fylkatinget. Her vi kunne vise av pusseståren og glaslen utslutten vi kunne røkke i fela. Vi vil fire at førjer et selvstått land. Førjer har alle 34 og til beste samstarve vi til dømes danske kjøttene at vi kan få fulla nytte av at vi vidkjenner for en annen som selvstående leikparter og til alt over paddelen. Så jeg valgte til at jeg sette en sterskere janaflokk inn av Fylkating, SFR. Jeg bjør meg frem som velende. Og jeg hadde vi kunne vise av en perlerød av gode utsliten som heter samstarve her i Givet. Det har vært trobeleggere avvis, men vi tar vunnet av dem for det, og derfor har vi det i Nigeria i fremtiden.